Vår neste deltaker, Nora, venter spent på å komme inn til juryen. Egentlig så vet jeg ingenting akkurat hvordan det blir, fordi jeg så spent at jeg kan ikke tenke hvordan det blir nå, men jeg håper det i hvert fall blir ja, så godt beste jeg noen gang har vært med på i hvert fall. Hei, hei! Hei! Velkommen til oss! Takk! Hva heter du? Nora. Og du skal? Synge. Har du holdt på med det lenge? Ja. Ok, kort og enkelt på det. Hva skal du synge for oss? Somewhere over the rainbow. Sett i gang. Du har en utrolig fyldig stemme som gjør at du fremstår som mye eldre I stemmen enn hva alderen tilsier at du Du en utrolig flink sangerinne, og du har en personlighet I måten du gjør på som var utrolig behagelig og flott å få oppleve. Tusen takk. Og til å være bare 11 år, så har du jo en utrolig kontroll over stemmen. Måten som du kombinerer bryst og hodeklang på, det altså det folk som jobber med det hele livet for å få til, og det gjør du akkurat ingenting. Det forteller meg at du har et gedigent sangtalent. Nei, jeg synes det helt utrolig å høre noen på 11 år synge sånn. Jeg synes det ekstremt talentfullt. Tusen hjertelig takk. Ok, videre eller ikke videre? I aller høyeste grad, ja! Tusen takk. Ja. Uten tvil! Selvfølgelig. Nora kjempeglad for å gå videre. If happy little bluebirds fly above the rainbow wide.